Ja, god morgen alle sammen. Skal vi se. Ja, har dere levert øvelsen I går? Bra. Still opp alle fine dokumentene her nå. Forrige øvelse så fylte vi ut noen sånne dokument I forbindelse med innkjøpsprosessen, sant? Og det ble jo, gikk ganske bra, synes jeg faktisk, men det ble litt kaotisk. Og vi skjønner jo fort at det utrolig med detaljer I det her, sant? Men det viktig at den går gjennom detaljene, ikke at du husker alle detaljene, men at du går gjennom detaljene, fordi at da går det nærhet til prosessen, og man skjønner hva som foregår. Så det ikke viktig å huske alle de her detaljene, for det går ikke an, I hvert fall ikke hvis du ikke jobber med det til daglig. Så det mer å gå gjennom prosessen I detalj, og så prøve å se, bare forstå alt som foregår, så å si alt I hvert fall. For da får du den flyten gjennom det, og selv om du ikke husker detaljene, så skjønner du forretningsprosessen I innkjøp. Sant? Så derfor... Så det vi gjorde forrige gang, når jeg tok og delte ut I arkene, skal se litt til på det I dag også, ikke skrive på noen, men skal se litt på det. Så det litt viktig at dere gjør det for dere selv, bare for å jobbe med detaljene. Så I dag det noen hovedpunkter ja, fra forrige forelesning, spørsmål om øvelse 3. Så fortsetter vi med innkjøpsprosessen og ser nå etter hvert mer på at vi skal erstatte papirene med forretningssystem. Så det øvelses 4, og så oppsummering. Så det som jeg ville dere skulle huske, står det forelesning 2. Vent litt nå. Der det, ja. Der det. Fra forelesning 3. Anskaffelsesprosessen har økende betydning, det vet dere. 5 aktiviteter I innkjøpsprosessen. Hva det som skjer en dag på jobben for alle I bedriften når det gjelder innkjøp. Sant? Og det handlinger. Så det noe action. Det en prosess. Action som vi tenker på. Hva det som skjer? Så må det være noe verb. Sant? Fyll inn innkjøpsrekvisisjon eller lag innkjøpsrekvisisjon. Det begynner det med. Så lag og send innkjøpsordre neste. Og da har vi sendt den ut, så går det en stund. Så det motta varene, motta faktura, send betaling. Så det noe action. Og så det noen avdelinger som involvert. Og vi husker at den forretningsprosessen som vi ser på, det går alltid minst I 2 avdelinger. Så vi begynte på lageravdelingen, gikk over på innkjøpsavdelingen, og så over på økonomiavdelingen. Og ja, vi var innom lagret også en gang til. Og det organisasjon. Så det Da har vi med, det jo ikke en organisasjonsmodell her, men vi ser at organisasjonen involvert. Og det siste, som vi også så på, det var at 6 dokumenter var involvert. Og det jo dataene da, som vi sier, datasystemet. Så da har vi en sånn informasjons, eller en sånn setting da, så har vi jo, som tar med de permene I dag også, ser vi at her nede de 6 dokumentene, innkjøpsrekvisisjon, innkjøpsordre, pakksedler, varemottak, innkommende fakturer og oversikt over utbetalinger. Og sånn det jo mange firmaer som har, selv om de har det på I datasystemet, så har de noen permer, så de samler det opp, og noen samler det opp først på papir, og så legger de det inn I datasystemet etterpå, så videre, men alle har noe datasystem. Så det viktige ting å forstå detaljen I det, men også se, ok, vi har handlinger, og nå har vi også touchet på organisasjon, og vi har dataene. Så prøv å huske de ulike tingene der. Skal vi se, bare noen kommentarer, ja, til øvelse 3. Skal vi se, jeg tenkte jeg skulle ta noen, først kanskje skal vi se det her, Det var når jeg skrev review questions, så plukket jeg bare noen fra boka da. Sant? Så det her var jo plukket noen detaljer fra boka. Så, for her står det review question 5 på side
74, og det skulle dere svare på, sant? Og jeg plukket, tok ikke alle, men A, B og C. Og E var vel kanskje også med? Nei. Å nei, jeg var ikke med. Jeg var neste gang. Ok. Greit. Vi burde kunne svare på han uansett da. Men FOB, er noen som hadde, husker noe om det? Skulle vi svare 5B? Hæ? Skulle vi svare 5B? Nei, det var... Jeg trodde det, men jeg husker feil. Jeg bare satt og så i bokene. Ok, vi tar han bort med en gang, så vi slipper den der. Eller vi legger han bare... Den der tar vi bort. Sånn, det var... Men vi kan nevne han for det, siden han står der, så dere har vel lest boka. Neida. Det er ikke lett å huske, men vi gikk gjennom han sist. Men FOB da, hva det stod for ordene, bokstavene F. Free on board. Så det er jo et begrep. Er det noen som hadde hørt om det fra før? Tror jeg, ja. Mm. Så det har noe med, hva det har med å gjøre? Mm. Så hvis jeg kjøper noe i butikken, så driver vi jo ikke å fylle ut noen papir og sånn, men hvis vi kjøper noe, en bedrift kjøper noe fra en annen bedrift, så er det masse lover og regler knyttet opp til det her. Og en av lover og reglene knyttet opp til det, når er det eierskapet skiftet? Er det når jeg sender ut varen? Eller er det når den som har kjøpt den mottar varen? Hvordan er det her? Og det er regulert via noen avtaler som er standardavtaler. Du kan jo skrive dine egne, men de aller fleste følger et sånt standardregelverk da. Og det free on board, det er en sånn standardkontrakt, og den brukes i ulike, det brukes i ulike sammenhenger. Her er jo amerikansk bok da. Så hvis du er inne i USA, så bruker de han på en måte, men så er han jo også en del av det internasjonale rammeverket, så hvis du handler internasjonalt, så da er det veldig spesifikk betydning. Så nå, det vi behøver å vite her, det er bare at, ok, du må ha en regel for når er det eierskapet skiftet, når du har kjøpt noe, eller når du selger noe. Og det har stor betydning hva du fører på, for hvis du har ansvaret, hvis du som selger for eksempel har ansvaret for varen, helt til han kommer frem til mottaker. Så hvis det skjer noe underveis da, så må du betale. Men hvis du skriver noe annet der, at det er mottaker som har ansvar fra du har sendt det ut, så er det jo deres ansvar. Da får du pengene dine uansett, selv om det skjer noe underveis. Og ofte dekkes det jo her av forsikringsselskap da, og en sånn 3PL eller en tredjeparts logistikk, altså transportfirma, tar seg typisk av overføringer, så de er også involvert. Men vi skjønner bare utifra det her at her må vi fylle ut noe, og det kan ha store konsekvenser hva vi fyller ut. Så vi går ikke inn på detaljene her. Andre kurs dekker jo det. Ok, betalingsbetingelser. Se side 55 skrev jeg, for det er en sånn standard måte å angi dem på i alle de her systemene. Så om du går inn i SAP eller i Microsoft eller hvor som helst, så er det en måte å angi betalingsbetingelser. Vi ser hva som står der. Side 55 står XX, nei, X prosent, M slash net, NN. Nå har de gitt et eksempel, 1%, 10, skråstrekk, net. 30. Sånn står det ofte. Og du må fylle inn noe når du lager en sånn ordre der, eller så må du fylle inn noe, og da må du plukke typisk fra en liste hvor det står ulike former av det her da. Så hva betyr den her for eksempel? Noen som har gjort fylt inn sånne ting? Ja, akkurat. Og så hvis du ikke gjør det, så er det vanlig 30 dagers netto inn 30 dager. Ja. Så det er jo greit å se, så når dere må fylle inn de her tingene, så må en jo vite det her, eller slå opp da. Så det som vi går gjennom de her detaljene, så behøver vi ikke å pygge det her, men når dere har sett det en gang, så er det jo ganske innlysende. Så den. Payment terms.
Så det betalingsbetingelser, og det egentlig den FOB, det hører under leveringsbetingelser. Betalingsbetingelser, leveringsbetingelser, beting. Så det ulike. Og her over quantity disk, det var kanskje det samme da, skal vi se. Nei, det står lenger ned. Hva kan det være? Hvis du kjøper et stort parti, så får du ja. Men når vi tenker på sånn som en bedrift har typisk glass i 20 000 leverandører, det er ikke uvanlig. Det er i hvert fall mange tusen. Spørs hvilken type bedrift da. Men det er ofte sånne suppleringsvarer og sånne Ja. Akkurat. Så det er egentlig bare at du får en kvantumsrabatt, men å holde styr på det hvis du har utrolig mange, det er slitsomt. Så det vil vi tror vi vil se litt på det i datasystemet da. Altså hvordan du kan jo alltid kjøpe fra en leverandør for eksempel når du gjør et innkjøp. Og skal den, og så er det kan være ulike leverandører, ulike rabatter da. Så på et eller annet vis må du registrere på de ulike leverandørene da, ulike rabatter. Så det blir ganske mye å holde styr på, sant? Men hvis du legger det inn i systemet, så hjelper systemet å passe på. Men hvis du ikke har et system, så blir det jo veldig krevende. Men det er jo vanlig å ha en kvantumsrabatt i tillegg til det med betalingsbetingelsene. Og three-way match, var noen som... Husker det? Det hadde noe med her å gjøre. Den siste på Shana var det vel, som skulle nå sitte med og skal betale. Og gjort et innkjøp, så skal hun betale. Hun får jo... Hvordan er det å gjøre når hun betaler? Ja, hun sjekker at innkjøpsordren og faksavisen den overens med fakturaen. Akkurat. Så ikke betal noe hvis du ikke ser du har fått det, så da må pakkesedelen... Se at pakkesedelen, ja, eller det er riktig, men den her pakkesedelen er den som ligger inne i esken og kommer, men han på varemottaket da, som var i vårt eksempel, så var det Tim som sto der, og han sjekket pakkesedelen, og så lagde han en sånn her varekvittering, så hun sjekker ok, at han Tim har godkjent, han har åpnet og skrevet under med navnet sitt, dette har han godkjent, ja. Så vi sjekket at ok, vi har fått varene, og det var de vi bestilte, og det stemmer med fakturaen som kom inn. Så derfor er det three-way match, alle de tre tingene må stemme før hun betaler ut. Og hvis hun betaler ut likevel, så kan hun jo, hvis noe er galt, så er det alltid masse styr for å finne ut hva er det egentlig som har skjedd. Hvorfor er det ikke nok varer på lager? Det står jo at vi har betalt for dem, for eksempel. Ja. Handshake, ja. Ja, det er det samme. Hva så stod det? Ja, jeg ser de har brukt begge begrepene da, så jeg bare så her nå på selve oppgaven, men det var jo på side 58, skal vi se. Three-way match står det her, men three-way handshake brukte jeg kanskje sist, og det står andre steder sikkert. I hvert fall har jeg hørt det. Men det er det samme da. Det er bare at vi, i hvert fall i denne sammenhengen. Så var det en oppgave her, hva dere skal gjøre her, tegne en figur som viser de fem aktivitetene i anskaffelsesprosessen, avdelingene som er berørt og de seks dokumentene som er nyttes. Ta også med leverandøren i figuren og sett piler som viser hvordan kommunikasjonen med leverandøren kommer inn. Så da mente jeg, ok, tegne noe lignende, så den her figur 3.11, sant, som er alle elementene på. Så det her må dere jo prøve å pugge. Det er jo, som jeg sa, ikke så veldig nødvendig at du husker ordet, hva som står her, om det er norsk eller engelsk eller sånn, men den som må huske, det er akkurat det at det er avdelinger, og de stegene man husker, og dokumentene som cirka med titler som skiller at aktiviteter, organisasjon, aktiviteter, data. Og så er det greit å skrive på hvordan det er for å få med her litt ekstra, så vi skjønner at det her er noen andre som er involvert også da, det er noe venting og styr her. Så det er greit å bare,
sånn som her, skrive på leverandøren. Det sto ikke i boka, men da kan du skrive på, så tegne en liten pil hvordan den er involvert. Ekstern kommunikasjon. Var det greit? Det var sånn dere gjorde det? Goody. Og da har vi jo det forrige gang, ja, den papirbaserte innkjøpsprosessen. Det var jo sånn som den der figuren, sant? Og så var det også, hvis du har den i hodet da, så dette andre tingene er ganske greit på plass. Så vi hadde jo fysisk flyt, hva folk gjorde, og der var det organisasjon med ulike arbeidstakere som var med på den. Og da hadde vi fysisk flyt, ja, og så hadde vi datadokumentflyt her nede, og det er jo dokumentene, de som står her, og hvis vi ser på dokumentene, så inneholder de jo data, sender data på en rekvisisjon, så står det i lang liste nedover, se side 158, der står det eksakt hva som er inne i hver av de dokumentene, i detalj, sender's name. Neida. Men det kan jo hende at jeg tar en kopi av et bilde her da, og så spør jeg hva jeg mener med et eller annet. Men ikke sånn puggeting, det er ingen vits. Det er ingen vits å pugge det. Men det er viktig å gå gjennom det, og så altså forstå hva de mener med når du ser det. Og hvis du ikke skjønner det, så slår du opp her borte. Skal vi se hva jeg mener med free on board point. Står det en kort forklaring her. The point at which ownership of goods passes from sender to recipient. Så hvis du glemmer det, så fort å slå opp her. Sant? Så det er bare å gå gjennom det, så en skjønner, du har vært gjennom alle detaljene, så vil det være lettere å forstå prosessgangen, og ikke minst når vi setter oss ned med datasystemet, så skjønner du mer hva de er ute etter. Og det er det jeg synes er veldig fint med denne boka, da, at det, den ofte så står det jo bare at okay, det er informasjonsflyt eller det er datadokumentflyt, men de går ikke inn og sier hva de egentlig mener, for det mange av de som jobber med det daglig vet jo hva de mener med det. Men mange av de bøkene, lærebøkene, går heller ikke i dybden her, så her går de helt ned på dokumentnivå og datanivå, så vi får alle detaljer med i det her. Og det er viktig for å forstå hvordan alt henger sammen. Så det siste da med de flytende, det er jo en sånn informasjonsstrøm som er i tillegg. Så når de her jobber her, så jobber de jo, og hver gang de jobber, så registreres det en eller annen informasjon. Sånn som hvis jeg manuelt, så skriver de jo inn de her greiene her, dokumentene, og så går det jo en stund, så kan du ønske nesten alltid å få ut noe informasjon fra deg greiene, sant? Fra bedriften. Og hvordan gjør en det? Og da har de beskrevet ganske detaljert og utførlig i boka, så vi kan se litt på det. For at igjen så er det ikke for at dere skal huske det, men for å forstå ting her da. Og da er det to ting en lurer på når en har alle de her tingene. Da. Det er, ok, hva skjer med ett innkjøp? Eller du kan og mange innkjøp. Så noen typiske spørsmål, skal se litt på det. Er innkjøpsordre laget for en innkjøpsrekvisisjon? Sant? For vi husker at en på lagret, han kunne fylle ut en sånn her, så sender han det videre til innkjøpssjefen. Og så kan han begynne å lure, har de lagd en innkjøpsordre nå? Eller har det stoppet opp et eller annet sted i systemet? Hvordan kan han finne ut det? At han begynner å lure, det skjer jo ingenting. Han må ha varene. Og her borte er varene mottatt. Så noen som trenger varene i produksjon. Er de mottatt? Hvordan skal de finne det ut? Er faktura mottatt? Er den betalt? Og hva må du gjøre da hvis du er i en sånn her bedrift uten noen forretningssystem? Hva du må gjøre for å svare? Ja. Vi skal se litt på det. Jeg har et eksempel lenger nede for blare videre nå. Og tilsvarende så her er spørsmålene på, hvis vi nå ser på flere gjort innkjøp en stund, så kan vi begynne å lure på ok, hvilken av de her leverandørene vi har, hvis vi har flere, mange leverandører, hvem er raskest, sant? Hvilken vare kjøper det mest av, gjennomsnittlig leveringstid,
Og hva må du gjøre for å finne svar på det her? Ja, så da kan vi se et eksempel knyttet til instant level, altså på for ett kjøp. Skal vi ta, ok, vi begynner med det her. Så det er det, vi tar et eksempel da, som beskrevet i boka, står sidetallene sånn her oppe da. Finn status for en innkjøpsrekvisisjon. Ok, jeg antar at du har fylt ut en sånn, og så ønsker jeg en lagersjefen, han David, ønsker å vite status for innkjøpsrekvisisjonen han sendte til innkjøpssjefen Martha. Så det er liksom bare å prøve, ok, hvis du sitter nå da på lager der, hva skal du gjøre for å få vite det? Og hvis du ikke har et datasystem, og du kunne jo åpne permen din her, og så sett om du har funnet noe, men hvis du ikke har det, så ønsker du å vite det. Så da ringer han typisk til Martha, som sitter med innkjøpsordrene, som var neste steg, for han vet jo hvem det er. Sant? Og så ber han Martha om å få status på. Og da må han vite nummeret da, kanskje bare spørre, ja, den der som er sendt det, sant? Han må si, ok, innkjøpsrekvisisjon nummer 4. Og hva gjør Martha da? Nå han ringer og spør. Hun sitter her på, som innkjøpssjef. Svarte ja. Og hvis vi husker litt, så fikk jo hun et sånn ark der, en innkjøpsrekvisisjon, fikk hun jo inn. Og så fylte hun litt ut på den, og så tok og så at hun hadde, det var jo allerede fylt i innkjøpsrekvisisjonen, var jo allerede fylt inn av lagersjefen, så sendte han den opp til og her, så da fylte hun inn litt mer, og så, sånn som står i boka, tar hun en kopi av den, så hun er sikker på at hun har gjort det, så sender hun en kopi tilbake til han her David da, men nå sitter han og lurer på hvor langt det har kommet. Så hun må altså slå opp, og så ser hun i permen sin over både innkjøpsrekvisisjon og innkjøpsordrer. Vi ser om det er, om jeg skrøy det opp her, ja. Og finner frem en kopi av innkjøpsrekvisisjon nummer 4 fra permen med rekvisisjoner som hun har. For hun har en sånn her, så hun har kopi da, som hun også har. Og så finner hun nummeret til den tilhørende innkjøpsordren. Og hvor finner du det? Fylte dere ut sist da, så det var ikke sant, så måtte den gå inn på. Ser du på innkjøpsrekvisisjonen, og ja, her står det jo requisition number 1, står det her for eksempel, så står det øverst til høyre innkjøpsordrenummer 1546, så hadde du fylt, så ok, det er jo innkjøpsordre 1546, så mellom den permen, så åpner du innkjøpsordrepermen, så ser du på innkjøpsordre 1546, og så ser du på den hva om har fylt ut den. Ja. Og så gir hun, ja, eller hun gir nummeret til han David, og han vet da at den er laget, og han kan ringe videre bortover da og spørre for eksempel på varemottak om innkjøpsordrene behandles videre, eller på i økonomiavdelingen, for da vet han ordrenummeret, og da kan han granske det videre. Så det står flere sånne eksempler i boka da, hvor det går skikkelig detaljert. Hva gjør du akkurat når du får et helt konkret spørsmål? Hvordan finner du informasjon? Og det er viktig å tenke gjennom alle de detaljene, gjerne med nummer og alt. Så et annet eksempel, eller noe lignende da. David, han ber Martha om status for innkjøpsrekvisisjon nummer 6. Og det begynner å ligne. Hun må begynne å lete. Hva svarer Martha? Ok, så begynner hun å lete. Men så står det, ok, det er jo ikke alltid at det stemmer det her. Så hva skjer hvis en innkjøpsordrenummer ikke eksisterer? Så han sier han vil ha den, han hadde rekvisisjon nummer 6. Hva svarer hun? Så finner hun ikke noe her. Hva er hvilke muligheter? Hva er det som har skjedd? Enten... Hæ? Ja, det kan være en mulighet. Hvis... ja? Hæ? Ja, at den har kommet bort et eller annet rot. Så
Så i boka står det, ok, to muligheter eksisterer, finnes. Ja, det ene er selvfølgelig at hun ikke har alle, at det ligger en bunke da, med innkjøpsrekvisisjoner der. Hun har enda ikke kommet ned til den, sånn at hun har ikke lagd innkjøpsordre for den han sendte, sant? Og det andre alternativet er at hun lagde en innkjøpsordre, men hun glemte å skrive det opp på innkjøpsrekvisisjonnummeret. Så når hun sitter og ser på det her, så står det ikke et innkjøps... For at her når du hadde lagd en innkjøpsordre som svarer til dette dokumentet, så skulle du skrive på nummeret her, sånn at du vet at den rekvisisjonen hører til den ordren. Men kanskje hun glemte akkurat det da, for hun hadde litt travelt, eller noen ringte eller et eller annet. Og nå da etterpå for et spørsmål, så tar hun ikke å finne hvor er den ordren som tilhørte den. Så ordren kunne ha gått videre. Så det er uante muligheter her for å rote til. Så her må de må være skikkelig nøye, som du må selvfølgelig, utfyllinga. Så de eksemplene som står i boka lønner seg å lese gjennom, og så prøve å holde hodet kaldt når du leser det, så du skjønner hva de ute etter. Og tilsvarende så kan det være et hvorfor en faktura ikke er betalt. Hva er det som skjer typisk? En eller annen leverandør, sånn som vi så på Black Widow, som skulle kjøpe sånn rullebrett, og ringer han David og spør hvorfor de ikke har betalt leveransen. Og så sier han David til Black Widow at han skal sjekke opp saken og komme tilbake, for han må begynne å undersøke litt nå da. Så ringer han regnskapsfører Shana Smith, og så finner han jo innkjøpsordrenummeret fra en kopi av innkjøpsordren som han fikk hos Martha, og så spør han om de har betalt. Så slår hun opp i permen for dokumenter om Black Widow, finner innkjøpsordren, varemottaksdokumentet og faktura, de tre tingene. Og så ser hun at ja, det har jo betalt, og at informasjon, og så gir hun beskjed til det. Og så ringer han tilbake og sier at vi har jo betalt, og datoen og alt. Så da må han sjekke med banken, eller se om han hadde en... Ja, så det, da hadde de betalt, og da blir det opp til han å finne hvor det blir av pengene. Da. Men alternativt så kunne det jo skje masse ting her. Da. Hun slår opp i permen, for eksempel, og så finner hun at du har innkjøpsordren og faktura, men ikke varemottaksdokumentet. Og så sier hun da til han David at hun venter på en bekreftelse på at varen er mottatt, for hun kan ikke betale når hun vet at varen er mottatt. Så hun venter på å få en bekreftelse også. Og så synes han det er rart at de spør når ikke varen er levert, så han finner innkjøpsordren og sjekker om det finnes tilsvarende varemottaksdokument. Og så finner han et sånn varemottaksdokument. Så alt er egentlig skjedd. Han her, Tim på lager, han hadde fylt ut en sånn her varen er mottatt, men han her karen her, han glemte å sende den videre til hun som skulle betale. Så hun sitter nå bare der, hun har ikke betalt, hun har ikke fått inn dokumentet sitt enda, hun. Og derfor begynner de å ringe da, og så spør jeg, og så går det nå sikkert en liten stund før de klarer å nøste seg frem til hva som egentlig har skjedd her. Og dette er jo sånn som skjer daglig, for hvis dere vet jo det, hvertfall dere som har jobbet. Så det var om instans, ikke sant, altså ett innkjøp. Det er masse spørsmål om ett innkjøp, og vi må kunne svare på det, og hvordan du kan svare på det. Det gir mange eksempler, sant? Så gå gjennom de, og så føler dere komfortabelt på, ok, dere vet hvordan dere skulle kunne funne svaret. Og selvfølgelig, når man sitter med innkjøp, så er det masse innkjøp som går hele tiden, sånn at hvis du ønsker å finne et eller annet som går på mange innkjøp, som vi var inne på. Hvilke leverandører har høyest leveringspresisjon? Altså leverer de i tide? Det står jo på innkjøpsordren her, så står det jo Terms of Delivery, leveringsbetingelser, Delivery Date, altså den datoen du ønsker det levert. For eksempel på det eksempelet vi hadde 27. juli. Og hvis du går gjennom, ønsker du å finne ut da, følger de der greiene, eller leverer de i tide, så sjekker du. Er det noen som alltid er forsinket av leverandørene dine? Hvilke produkter kjøper bedriften din oftest inn? Hvilke leverandører kjøper bedriften din de fra? Gjennomsnittlig tid fra du har sendt ut ordren til varene mottatt. Gjennomsnittlig leveringstid for hver leverandør.
leveringstid, gjennomsnittlig leveringstid for hvert produkt, og så videre. Så det er jo en uendelig strøm av informasjon du ønsker å vite. Så dette kan du jo finne ut. Så det er litt sånn business intelligence light. Du ønsker bare å undersøke hvordan går det. Granske. Intelligence betyr å granske hva som foregår. Ok, så hvis du Martha da, hun er innkjøpssjefen, hun sitter her borte med de her permene sine, innkjøpsordrene og rekvisisjonene. Og hvordan skal hun finne gjennomsnittlig leveringstid for hver leverandør? Forslag, hvordan vet hun for en leverandør? Hvordan vet hun fra hun sendte ordren? Det står jo her når hun har sendt ut ordren. Og leveringstiden er jo fra hun sendte ordren til varen er levert. Hvordan kan hun... Akkurat. Så her står det innkjøpsordre dato 11. juli. Greit. Og så skal vi se, jeg må... Innkomne fakturer, nei, varemottakskvitteringer. Pakkesedden ligger jo nede i eska, men den her, varemottakskvitteringer, han Tim, han driver å fylle ut det her når han får noe. Receipt date, juli, 16. juli. Ja, de stemte ikke for han var sendt. Men han var veldig rask å ta imot. Men så sånn må hun gjøre da, hun må gå gjennom, eller de bedrift må gå gjennom dokumentene da, og så registrere for hvert eneste innkjøp, sant? Når var du bestilt, når fikk du det imot, og så bare tell du, og det er jo lett å regne ut gjennomsnitt, men først bare få gått gjennom det her. Ja, og ja, det var det som står her. Innkjøpsordrer har opplysninger om leverandør. Bestillingstidspunkt og vare mottaksdokumenter, opplysninger om innkjøpsordre, leverandør, mottakstidspunkt, bestillingstidspunkt, mottakstidspunkt. Så går hun gjennom alle de her. For hver leverandør så noterer hun tidspunktene, bestilling, mottak, og regner ut leveringstida, og så regner hun gjennomsnittet til slutt. Så det er jo, jeg hadde bare gitt dere de permene da, så hadde dere jo fort regnet ut det. Men vi vet at koordinering kreves, sant? Det skjønner vi jo. Vi ser at dokumenter må fylles ut av ulike medarbeidere og sendes frem og tilbake og lagres på en koordinert måte for at det hele tatt det her skal kunne fungere, sant? Så hun som fyller ut det her, hun må også ha en kopi av innkjøpsordrene for å ha innkjøpsrekvisisjonene, og han må få en kopi tilbake igjen her av innkjøpsrekvisisjonen når hun har fylt den ut, så må hun få den tilbake, så det står at ordren er laget, så at det henger sammen, de to leddene henger sammen. Og selvfølgelig ved manuell håndtering tar lang tid, og det blir mange mulige feilkilder, som vi har sett, det er jo, så det som et dokument mangler, hvorfor er det, skyldes det at han ikke er utført den aktiviteten, eller er dokumentet ikke korrekt lagret, eller er det ikke sendt, eller det er jo krevende å finne ut av hvis noe går galt. Ja. Så koordinering krever. Så koordinering er jo det, er det samme som logistikk, så det trengs noe litt informasjonslogistikk. Så er det en ting før vi går over og ser på Enterprise System, og det var det vi snakket om, at vi må se, ok, dette har en effekt på regnskapet når vi gjør et innkjøp. Og hva er det som har effekt på regnskapet? Altså, finansregnskapet, det betyr vårt forhold til omverdenen. Så det er loven som sier at hvis du er en bedrift, så må du notere ned hver gang du gjør en transaksjon med omverdenen. Så hvis vi ser her nå på innkjøpsprosessen, så hadde det jo 5 steg. Sant? Og det å lage en innkjøpsrekvisisjon, det er noe som skjer internt i bedriften, det har ingen betydning på regnskapet, altså finansregnskapet. Ja, nei, ja, jo. Men egentlig så er det gangen i det, det er ikke det, for at jeg regner for så vidt litt med her nå, at, at dere husker i bakhodet at det er 5 steg i innkjøpsprosessen, sant? Og det, så derfor har jeg bare gjort det bitte lite, fordi at det,
Det bare å si at det ikke alle stegene her som har betydning på regnskapet. Sant? Det de som vi utveksler informasjon med, eller noe av verdi med omverdenen. Så hvis vi lager en innkjøpsrekvisisjon, har ingen betydning. Lager og sender en innkjøpsordre, har ingen betydning. Men i øyeblikket vi receive shipment på varemottaken, han Tim står der, åpner pakken, kvitterer. Da, etter loven, når du har mottatt varene, og du har fått det inn, da skal du regnskapsføre det. Sånn. Ok, hva gjør du? Jo, du går her. Her står det i boka, de tegner det veldig enkelt da. Hyre forenklet regnskap. Står det figur A. When shipment is received from the vendor. Når han mottar forsendelsen, og det, så da må han opp, da må han opp, eller da må regnskapet oppdateres. Det er jo, ikke, det er jo de på økonomiavdelingen som gjør det. Og i et papirbasert system så tar det jo litt tid da, før det blir økonomiavdelingen får gjort det, men det skal jo gjøres etter loven når varen er mottatt. Og i et datasystem så vil det skje automatisk. Så. Og da hadde vi jo her figur A, det er jo to regnskap vi ser på. Det er jo resultatregnskapet, income statement. Det er jo resultatet knyttet til salg, så det blir ikke berørt her, for vi holder på med innkjøp, sant? Så her skjer det ingenting. Så vi går over på balanseregnskapet som viser verdien til selskapet i et øyeblikk. Nå. Og akkurat når han har mottatt varen, så endrer verdien til selskapet. Og da har de, ok, inventory, lager, sant? Finish goods, ferdigvarer, øker med 2170 dollar, verdien av ferdigvarelager, for han mottok det. Så bedriften har fått en økt verdi på lagret sitt. Men samtidig så gjelder de liabilities til omverdenen. Den øker jo, for du har ikke betalt den da, så han bare mottar det. Så da er det accounts payable. Den øker tilsvarende, samme beløp, 2170 dollar. Og totale endringer 2170 dollar. Så det er det eneste vi ser på. Vi bare ser, ok, verdien av lager øker, og gjelder de øker. Ok, så det skjedde der, og det kan du jo se i regnskapet, hvis du vet hva du skal se etter, sant? Ok, så står det her, receive invoice, får du det. Mottar fakturaen, innkomne fakturer der borte, du registrerer den. Det skjer ikke noe på regnskapet der heller, men så sender du betalingen. Litt senere, du foretar en utveksling med omverdenen av noe av penger. When, figure B, when payment is made to the vendor. Og da berører det heller ikke resultatregnskapet, siden det er innkjøp vi holder på med, ikke salg. Så kommer vi bort i balanseregnskapet, og da ser vi at, ok, assets, bankkontoen din, den du har betalt ut 2170 dollar, så bankkontoen din blir redusert, bank account, i regnskapet. Og gjelda di går ned til null igjen. Så det er jo utrolig enkelt. Så det er det eneste vi behøver å huske. At hver gang vi utveksler informasjon med omverdenen, så må det sette til loven krav om at det registreres i regnskapet, og vi skal vite hvor i regnskapet det har effekt, hvilket regnskap og hvordan ut av de her. Er det noen som har holdt på med regnskap her? Stemmer det her? Det er ikke sånn du ser det hvis du slår opp, eller? Nei, jeg satt det så veldig... Ja, bare som medarbeider. Så ikke artig å ha behov for å sjekke det. Er det noen andre? Hvem var det? Det var flere. Var du... Har du... Ser det kjent ut, eller er det... Ja. Og du også, eller? Var det noen til? Var det ikke? Nei. Så det er fordi at det er ofte at det, altså i hverdag, sant, så sitter man gjerne og jobber med helt konkrete ting. Så nå ser vi det jo i sånn skikkelig fugleperspektiv. For at resultatregnskapet er jo noe som typisk kommer etter en periode, kvartal, sant, eller året. Hvem som gidder å følge med på det her da, til hverdagen, det er jo i hvert fall ikke de som sitter i de operative leddene. Sant? Det er jo typisk en avdelingssjef eller noe, men de sitter ofte og følger med hele tiden. Det her da, sant, på inntekter og verdien av selskapet, så følger de med på det her.
Og disse er også balansen, eller ja, balanseregnskapet, verdiene til selskapet. Det blir typisk, det er jo noe som hele tiden endrer seg etter hvordan du gjør transaksjoner, men typisk rapporteres det ved periodeslutt da. Enten etter et år, typ, må jo alle årsregnskapet, eller det kan være hvert kvartal, eller. Men i og med at vi har fått datasystemet, så skjer jo det her hele tiden, og det er veldig nyttig å holde seg orientert om det. Veldig nyttig. Så vi må vite om det, og må vite om hvilke regnskap som er berørt. Men det finnes et annet regnskap også, som er bedriftfører, stort sett alle, i hvert fall alle store bedrifter. Finansregnskapet er jo det som vi presenterer til omverdenen, som vi er lovpålagt. Hva er det andre? Ja, det er vel litt det som er, kan du si, ja, jeg er ikke noen regnskapsmann, men driftsregnskapet er vel at de fører, for eksempel hvis jeg kjøper noe, så altså det er vel hva det heter for noe, altså bilag og alt sånt, du fører det hver gang, bilagsregnskapet er det, eller hva er driftsregnskap? Akkurat, ja, internregnskap og det jeg tenkte på, men jeg er litt usikker på hvor driftsregnskap, det kan gå til at det er det samme, er det? Nei, internregnskap er i hvert fall en ting da, og det er noe som bare lederen i bedriften han sier at ok, greit med finansregnskap, men jeg ønsker å vite litt mer om bedriften min, så jeg sier dere må hver gang dere gjør noe, så må dere skrive det ned, og det har blitt sånn nå etter hvert, sant? Så, og SAP er en kjempestor modul bare med internregnskap, financial controlling, så kontrollerfunksjon i en bedrift, så der logger de alt de kan tenke seg om hver enkelt arbeider, mest mulig, og alle prosessene som foregår. Så det er en helt egen del, men den toucher ikke vi her. Så det finnes mer enn det her da, men det er typisk sånn for internt bruk i bedriften, mens det her er for eksternt bruk. Ja. Så da passer det å ta pause, så nå etterpå så ser vi på, altså nå har vi vært gjennom det manuelle, og så skal vi se på hvordan vi bruker datasystem for å gjøre akkurat det samme. Så da tar vi en pause, og så kommer vi tilbake etter.